Det har betydd utrolig mye for dem. Og jeg har vel egentlig kanskje gjennomført det mest meningsfullte prosjektet i hele mitt liv. Velkommen til en ny episode av Fotopodden. Kjære ørevenner, kjære seere der ute. I dag skal vi snakke om krig og fred og religion og politikk og sånne ting. Og til å hjelpe meg med det så har jeg fått min gode kollega Ronny Larsen fra Bergen. Stemmer det. Kommet ens æren helt bare for dette. Ja, praktisk talt nesten. Ja, det setter vi stor pris på. Ja. Du har drevet med foto i en årrekke. Men det er ikke først og fremst derfor vi har invitert deg. Det er jo litt for det fotoprosjektet du driver med nå. Men kan du, det kan vi holde som en liten sånn overraskelse. Ja, ta en liten dessert på slutten. Ta en liten dessert på slutten. Ja, ja. Fortell litt om deg selv. Hva gjør du i denne bransjen? Hvorfor er du her? Ja, hvorfor er jeg her? Jeg er jo her for at jeg jobber i foto-NO-systemet da. Jeg holder til i Bergen. Og har jo egentlig stelt med å pludre litt med foto siden litt sent 60-tall da. Det hele startet jo med at jeg fikk et kamera av bestefar min. Det er ofte sånn. En gammel Kodak Brownie. Oi, såpass. Ja, jamen. Og dette kameraet her, det danner jo på en måte litt grunnlaget for interessen min rundt foto da. Det startet jo med det. Det ble, etter hvert så ble det mye bilder, mer og mer bilder. Hadde en svakhet for mennesker foran kamera. Altid hatt, egentlig. Kommer alltid til å ha. Så ble det mørkerom i klesskapet hjemme. Til stor glede for familien, selvsagt. I klesskapet, ja. I klesskapet. Ja. Klærne gikk ut, og skåler og kar og kjemi gikk inn. Vi andre ville gjerne vann og sånn i mørket nå. Det hadde jeg tilgjengelig på kjøkkenet, så det ble litt mye frem og tilbake. Og slamring med dører og grising med kjemi og sånn. Og selvfølgelig denne gode lukten som følger med, da, som jeg synes er bare... Ja, for det var klesskap på soverommet, dette her. Dette var et klesskap på soverommet. Jeg håper du gjorde det på foreldrens soverom, ikke ditt eget, da. Dette var mitt eget soverom. Ja, ok. Ja. Men det er klart at etter hvert så spredde jo lukten seg til andre deler av huset, da. Det gjorde jo det. Men bestemor, hun var jo alltid kjærlig og god, vet du, så det at hun syntes at dette var helt ok. Dette måtte jeg få lov å drive med. Men bestefar min var ikke av den samme oppfatningen, da, vet du. Sånn. Han synes jo dette var et mareritt. Men det, der og da så bestemte jeg egentlig for at dette var det jeg egentlig ville prøve å ha som yrkesvei. Ja. Jeg tenkte det at dette var utrolig spennende. Det ga meg noe. Det ga et utløp for min kreativitet, som på det tidspunktet der var kanskje over gjennomsnitten høy. Og så etter hvert så ble det jo da skole. Første skole jeg var på, der var det ingen tilgjengelige fasiliteter for å drive med foto. Men etter hvert så hamnet jeg på de høyere klassetrinnene. Vi skiftet skole når jeg skulle over i 8. klassen. Der var det mørkerom. Ah. Men mørkerom hadde jo ikke vært i bruk på 10 år, og det var jo fylt opp med gammel dritt. Så læreren sa det at hvis du rydder mørkerommet, hvis du rydder ut alt dette, så skal du få lov å bruke det mørkerommet så mye du vil. Det redde jo selvfølgelig meg og min. Og da stilte de med kjemikalier og papir og ting? Ja, men da fikk jeg tilgang for forstørrere, kjemikalier, kar og film og det hele. Ah. Så det var jo så å komme til eventyrland for meg. Det førte jo selvfølgelig til rimelig dårlige karakterer, på grunn av mye fravær i de ulike timene. Og fordelen med mørkerommet var jo at jeg kunne låse døren fra innsiden da. Ah. Så jeg satt jo der helt alene og koste meg med fotografiene mine, og selvfølgelig til stor irritasjon for lærerne som gjerne ville ha med meg i undervisningen. Du hadde ikke så mange venner da? Jo, jeg hadde en 3-4 venner som var fotointeresserte, så vi delte jo litt på dette her. Det begynte jo med å gå da i skoletiden. Men etter hvert så ble det mer og mer på kveldstid også. Ja. Så du fikk tilgang på skolen på kvelden? Yes, jeg snakket med vaktmesteren, og så låste han meg inn, og så var jeg den her og koste meg med en gammel Tandberg reiseradio, og så litt musikk på der. Og...
Det var jo svært progressivt på 70-tallet, var det ikke det? Ja. Veldig koselig plass å være. Mm-hmm. Savner egentlig mørkerommet litt. Jeg gjør egentlig det. For det var en sånn frisone. Ja. Har du vurdert å ta opp igjen mørkerom? Tanken har jo selvfølgelig vært der, men jeg tror jeg må si at jeg kommer til å avstå fra det. Altså. Det er veldig behagelig å slippe å jobbe i mørket med giftige kjemikalier og vond lukt og dårlige arbeidsforhold. Altså. Ja. Du lukter jo fiksersalt og iseddik og det som verre var når du var ute blant folk, vet du. Så det var ikke bra. I det like stigmatiserende som å komme rett fra fjøset, liksom. Ja, praktisk talt. Riktig det. Helt riktig. Ja. Så det var min spede start der, og så, ja, så gikk årene da på denne skolen, og det ble mer og mer bilder, og jeg bestemte meg mer og mer for at dette her er noe vi driver med fast på fast basis. Så mens de andre ville bli baker og smed og flygver og lege og advokat, så ville jeg bli fotograf. Det var ikke helt gehør for det hjemme da. Bestemor støttet meg i alt, så hun sa selvfølgelig skal du det. Bestefar sa det at nei, det var ikke noe inntektsgivende arbeid, og det var for så vidt ikke noe jobb heller. Så jeg burde se meg om at det var noe annet å gjøre. Men jeg hadde bestemt meg, så jeg kjørte løpet fullt ut, og fikk en læreplass. Og der ble jeg i 4 år, og endte opp med et svennebrev i portrettfotografi. Og siden det så har jeg da, når jeg var ferdig med svennebrevet, så var det en tur i Nordsjøen som fotograf. Fotograferte litt offshore-installasjoner og sånt for den tiden mobil. Så var det hjem igjen etter å ha blitt utsatt for en ulykke der ute. Så ødela ryggen min, så ble det hjem igjen, og så ble det noen operasjoner i rygg og ting og tang. Og så der ble jo selvfølgelig også fotografering. På sykehuset, sykepleiere og leger og den type ting. Hadde jo selvfølgelig med kamera der også, som seg hører bør. Og så var det likevel, så tenkte jeg det at ja, kanskje jeg skal prøve meg for meg selv. Kanskje jeg skal starte mitt eget. Så det gjorde jeg. Så da ble det mye brudepar selvfølgelig, barn, konfirmanter og så videre og så videre. Men det var liksom ikke... Ja, for da hadde du et fotostudio. Da hadde jeg et fotostudio og drev kommersielt. Ja. Men du sa du tok et svennebrev ved å få en læreplass. Ja. Da hadde vi nylig besøk fra opplæringssenteret, var det det vi kalte det? Stemmer det. Og snakke om lærlingordningen. Og ja. I dag så virker det som du kan ikke bare gå og bli assistent til noen og så få et fagbrev. Nå trenger du VG1 og VG2 og lærlingeplass og så videre. Helt rett. Er det et tap, tror du? Eller... Er det godt å ha litt... Nå heter jo, eller nå skal det jo, etter endringene, så skal det jo hete innholdsprodusent. Ja, men du kan velge foto som en retning. Så kan du velge en retning der. Mm. Men helt uavhengig om det er foto eller hva det er, altså. Burde man kunne gå i lære, eller... Altså, det flommer jo over av kreative mennesker der ute, ikke sant? Og man trenger jo nødvendigvis ikke ha dette dokumentet hengende på veggen for å vise at du er en god fotograf. Nei. For det finnes veldig mye mennesker som har dette fagbrevet, som kanskje ikke, som hviler litt på løvbærene. Mens jeg treffer jo daglig mennesker som fotograferer, har det som levebrød og hobby, og de er jo, mange av de er toppklasse. Og der er det ikke noe fagbrev. Nei, så en ting er at man trenger fagbrev, en annen ting er at man får mulighet for å jobbe som assistent i lære, hvis man ikke har en... grunnlag fra en videregående, eller om... Ja, får man egentlig læreplass i dag? Er det ikke litt manko på det? Det er litt manko på det. Ja, jeg tror det. Jeg tror det er veldig manko på det. Ja. Og fordi at disse som driver med fotografi som fag, og har en kommersiell virksomhet, altså driver en virksomhet, har inntrykk av at de synes at det blir et hessel å ha lærling. Mm. At de ønsker å ha det som de har det, og drive på sin måte. Men jeg vet at min gamle kollega i Bergen, Hans-Jørgen Brun, som etter hvert har fylt 77 år, han har nettopp tatt inn lærlinger. Ja, så har du jo institusjoner, altså museer, ja, tar mye bilder og sånne ting, de trenger jo... De trenger fagfolk, ja. Men jeg ser jo sånn som jeg var på universitetet på fotoavdelingen i Bergen i noen år, og den er vel i dag lagt ned.
I dag foregår veldig mye av den fotograferingen med mobil og ja, veldig, veldig enkle ting da. Men de hadde jo en fotoavdeling både der, og de hadde fotoavdeling på Haukeland sykehus, det har de vel gjerne enda. Men fotoavdelingen på universitetet oppe på Nygårdshøyden, den er borte. Ja, ja det er jo blitt veldig mye vanskeligere å være fotograf, og det er kanskje en grunn til at du ikke driver studio ditt lenger, men jobber i foto.no. Jeg valgte vel egentlig å hoppe av på rett tidspunkt. Jeg hoppet av i det den digitale tidsalderen kom, hvor det begynte å bli digitale kamera. Før det så var det jo mellomformat Hasselblad, Mamiya, Sinar, Linhof, og så videre og så videre. Og mørkerom selvfølgelig knyttet til det. Så jeg hoppet egentlig av karusell før, før dette slo inn for fullt. Og jeg har vel egentlig ikke angret på det. Nei. For etter å ha gjort en stor mengde brudepar og den type ting, så blir du rimelig mettet på det. Og en annen ting var jo det at i og med at jeg drev dette selskapet sammen med en tidligere kollega fra universitetet, så endte det jo selvfølgelig opp med at jeg ble da sittende med disse papirene som skulle til regnskap og revisor, sant? Så jeg ble mer en sånn kontormann. Jeg ville drive med det kreative. Ja, men jeg satt der og tilrettela for regnskapsfører og dette her, så jeg ble egentlig ganske så mettet av hele greien. Men er ikke det en utfordring for alle som egentlig vil drive litt for seg selv, at det blir så mye papirarbeid, at det kreative du ønsker blir nesten i bakgrunnen? Det er helt riktig, og når du har, og jeg har jo også inntrykk av at når du har litt sånn kunstneriske tendenser og ønsker å drive med det kreative, så er du ikke så god på akkurat dette med å holde styr på alle disse papirene og kvitteringene og sånn. Det var jo, gjaldt jo selvfølgelig også for meg. Det er kunstnertyper ikke så god på sånt. Jeg. Nei, vi er lite gode på å holde kontroll på bilagene. Det fløt litt rundt her og der. Selvfølgelig litt stor irritasjon for damen på regnskapskontoret. Da. Men det ordner seg alltid. Det ordner seg alltid. Det er godt. Nå er du her fordi du driver med et ganske så spennende fotoprosjekt. Det stemmer. Som også involverer mennesker og portretter. Det er helt riktig. Du må fortelle oss om det. Jeg har jo alltid hatt noen prosjekter på gang. Det har jo alltid innbefattet mennesker i en eller annen sammenheng. Portretter i miljøet, for eksempel, skomakere, bakere, og så videre, og så videre, og så videre. Men dette prosjektet starter rett og slett basert på at man holder seg oppdatert i nyhetsbildet, og i den senere tid så har det skjedd mye rett på dørstokken vår. Det har brutt ut en krig i Ukraina, som er en tragedie av stort format. Her er det mye mennesker berørt på alle mulige plan. Gamle, unge, kvinner, barn, menn. Og dette har berørt meg veldig, veldig. Jeg kjenner det i kroppen at dette ikke er bra. Så har jeg da underveis her truffet en del mennesker som har sin tilhørighet i Ukraina, men nå bor i Norge, uten noe særlig nettverk, uten naboene er vekk, hjemmet deres er vekk, og så videre, og så videre. Så jeg har fått litt, informasjon knyttet til dette her, og ved en tilfellighet så nevnte jeg det at jeg kunne faktisk tenkt meg å fotografere en del av disse menneskene, så mange som mulig egentlig. Og da kom jeg i kontakt med en jente ved en tilfellighet som bor der som jeg bodde før, som var en ukrainsk flyktning, forholdsvis ung dame, som jeg nevnte dette til, og hun tente jo virkelig på den ideen, og mente dette burde absolutt gjøres. Og da begynte på en måte ball å rulle, men så tenkte jeg, jeg kommer sikkert til å møte litt motgang her, kanskje det at, for jeg måtte involvere kommunen, Bergen kommune, de har jo da kontroll på disse flyktningene, og jeg tenkte, vil dette bli for svårt? Vil dette bli vanskelig å få til? Men jeg har møtt velvilje hele veien. De har vært utrolig glad for at jeg ville sette et ansikt på elendigheten. De har tatt imot meg med åpne armer. Det har vært mye klem. Det har vært mye klemmer. Det har vært mye tårer. Det har vært mye historier. De vil selvfølgelig fortelle om dette som har skjedd med de der nede.
Så det har vært en, det har vært opptakene til portrettene foregikk over to torsdager. Og det var skikkelig tøffe tak, altså. For du møter, den minste jeg møtte der var en måned gammel, riktig nok født på Haukeland sykehus da. Men jeg møtte også en små jenta på 5 år, 4 år, 3 år. Du møter gamle, du møter unge, du møter mødre, du møter egentlig alt. Og du møter de ansikt til ansikt i en setting hvor du skal, du må møte dem med respekt, men samtidig så ønsker du å komme litt under huden på dem. Ikke sant? Ja. Og det gjør du ved å på en måte ha en samtale, men det er ikke så enkelt når de ikke kan engelsk, og jeg ikke så god på deres språk i det hele tatt. Men jeg var så heldig at jeg hadde med meg en tolk. Og da får du litt, da får du litt av den inputen du trenger, og det opplevdes som egentlig ganske tøft. Jeg kan vel si såpass at første fredagen, eller natt til fredag etter det første opptakene var gjort, så var det lite nattesøvn. Mm. Det var mye som surret rundt i hodet, alle disse historiene. Jeg hadde også med meg en assistent, som er en svært god venn av meg fra Bergen. Ikke en lærling? Nei, absolutt ingen lærling. Og han var veldig i tvil om han ville delta på dette prosjektet mitt, fordi at han mente det at dette kunne bli litt tøft for han. Og jeg sa også det at, ja, det må du være forberedt på at det kan bli tøft. Men jeg synes det at vi er nødt til å gjøre dette. Vi er bare nødt til å få dette i havn. Så det gjorde vi, og dagen, første torsdagen da, tidlig på dag, startet da med 6 soldater, som da er til behandling på sykehuset. Ja, ja. Som ikke er flyktninger, men som er for behandling. De er for behandling. Og en av disse soldatene, han reagerte veldig på blitslyset. Og gikk jo ned, ble svimmel og dårlig. Granatsjokk, type granatsjokk. Ja. Det gjorde jo et, altså det gjør et inntrykk på deg, for du aner liksom ikke hva disse menneskene har gått igjennom, ikke sant, hva disse soldatene har opplevd under disse her forferdelige aktivitetene som disse russene driver med der nede. Det er nok en sånn flashback på en sånn PTSD. Der er mye posttraumatisk stresslidelse ute og går der. Så det endte jo da opp med at vi måtte ta en pause der, men han kom til seg selv igjen, og vi fikk gjennomført fotograferingen av han. Men, og etter det så ble det barn, det ble kvinner, det ble familiegrupper, det ble stort sett en veldig blanding. Men det jeg reagerte på der, det var lite unge menn. Ja, for de får ikke lov å dra. De får ikke lov å dra. De er igjen der nede. Mm. Og her var det også mange da som selvfølgelig hadde sin mann der nede, og usikkerheten rundt hvordan går det. Mm. Kommer han hjem i livet? Altså, hvordan ender dette her? En del av de hadde jo ikke hatt kontakt med sine nærmeste, så det var tøft. Det var en tøff oppgave, men sett i nå, i ettertid, så er jeg glad jeg gjorde det. Mm. Det har betydd utrolig mye for de. Og jeg har vel egentlig kanskje gjennomført det mest meningsfullte prosjektet i hele mitt liv. Mm. Med de som ønsker det. Jeg vil tilbake til det etterpå, men først, hvordan du får det til å høres ut som et 2-dagers prosjekt dette her. Jeg regner med det er noe mer enn det. Hvordan valgte du ut folk du skulle ta bilder av, og kjente du historiene deres på forhånd, og hvordan valgte du å vinkle dette her? Du må ha vært veldig, veldig forberedt når du skal gjøre det på 2 dager. Vi hadde en samtale i forkant hvor jeg hadde et informasjonsmøte, hvor der var 2 tolker til stede, pluss representant fra kommunen. Og vi inviterte da alle som hørte til dette, et sånn såkalt aktivitetssenter da, hvor de går og får mat og klær og snakker sammen og har det litt sosialt. Så jeg var innom der, jeg hadde en 2,5-3 timers samtale med dem, forklarte hva tanken var bak prosjektet, hvorfor jeg ville gjøre dette her. Og jeg vil ikke si at jeg brukte mye tid på å overtale dem, for det var ikke nødvendig å bruke noen overtalelsesmetoder. Det som var nødvendig her, det var å
få en få fortalt i hvorfor. Hvorfor vil jeg gjøre det? Hvorfor ønsker jeg å ha dere foran kamera? Og etter hvert så de forstod det, og at de skjønte det, at dette skulle gjøres med respekt, og at det ikke var noen kommersielle greier hvor det skulle penger og alle disse greiene, og at de skulle betale noe for dette her og sånt, så ble gleden egentlig ganske stor. Så den dagen så ble det mye klemmer og mye glede. Så ingen som følte at det var en form for krafsing i deres tragedier? Absolutt ikke. Nei. Absolutt ikke. De ga uttrykk for at de var veldig glad for å på en måte få frem menneskene bak tragedien. At jeg ville bruke deres ansikt for å sette for å få en person knyttet til dette. For vi ser jo daglige reportasjer fra Ukraina, hvor det er bomber og granater og det er alskens greier, ikke sant? Men vi ser sjelden menneskene som er direkte berørt. Og det synes jeg var veldig viktig å få frem. Og det ble en stor glede for dem, for de følte seg faktisk, som flere sa, vi føler oss litt glemt. Og det er vanskelig for meg å forstå. Mm. Men etter å ha hatt noen samtaler med dem i etterkant, så forstår jeg at de kan føle seg litt glemt. Jeg inviterte da en mor med sin sønn, som satt mye hjemme, ikke hadde noe nettverk. Og inviterte de, og han fikk bestemme plassen, og han hadde lyst til å gå på McDonald's. Mm. Så jeg tok da det som er på McDonald's. Det er kanskje ikke mitt spisested nummer én, men jeg valgte å gå med de der, og det gjorde hans dag til skikkelig lykkedag. Mm. Men fotograferte du der, eller var det bare for å... Det var bare for å snakke litt, og ha litt samtaler med de, og på en måte få litt mer kjøtt på beinet knyttet til hva hun har opplevd, og hvordan de kom seg ut derifra. Det var jo totalt kaos når de rømte da. Hun hadde denne sønnen på 7 år, og han forsvant jo for henne på jernbanestasjonen der nede, fordi at det kom bare folk og hentet ungene og puttet de inn på et tog. Og der sto hun igjen alene og visste ikke hvor han var. Nei. Og tenkte, hva skjer nå? Og da har du ett barn, og du er helt alene i denne verden utenom denne gutten. Og hun hadde da en mor, som hun heller ikke visste hvor var, så alt var helt kaotisk. Det er også historier som forteller det at de gikk jo milevis for å komme til grensen, den polske grensen. Og jeg ble fortalt historier som jeg, som kanskje ikke egner seg her. Folk som rett og slett med kaldt blod ble henrettet fordi at de visste ikke grunnen. De hadde ikke gjort noe galt, de ville bare ut av landet. Mm. Komme seg i sikkerhet. Ja, det er jo, altså i en flyktningssituasjon så er det jo, dukker det opp sånne tragedier, men var det ikke lettere her når de flykter fra ikke sine egne myndigheter? Var det ikke, jeg ser for meg at det var lettere å sette seg på et tog til Polen enn å skulle kravle seg over et fjellpass i Afghanistan? Det kan du gjerne si. Der er jo mye elendighet rundt forbi hele kloden. Vi mennesker er jo utrolig stygge med hverandre, sånn egentlig. De hadde jo en del logistikkutfordringer med dette her. Der lå jo på det tidspunktet når de rømte, så var det jo da snikskyttere som lå plukket ut vilkårlige mål. Så det er klart at dette stressmomentet og denne her, de fikk en telefon fra Russland, hvor foreldrene, eller hvor noen av familien bodde, og der hadde jo de fått vite det at dette var ingenting å bekymre seg over. Dette var bare en spesialoperasjon som måtte gjøres. Men etter hvert som tiden gikk, så forstod de jo det at dette var mer enn en spesialoperasjon. Fordi at naboer ble fraktet vekk, ble tatt, leiligheter ble tømt, de forsvant
de hadde knapt det de sto og gikk i. De greide å få med seg en koffert eller to. En som nettopp hadde, var så glad for hun hadde fått seg leilighet. Etter lang tid søken, hadde brukt mye penger eller brukt mye tid og energi på å pusse opp denne leiligheten. Akkurat satt inn nytt tykken og var så stolt og måtte forlate hele greien. Og i dag så er den blokken vekke. Så sterke historier som har på en måte endret meg som person. Det har endret mitt synspunkt på ting som vi er ofte flinke til å klage. Vi klager på været, vi klager på at biffen ikke er mør nok, ikke sant? Altså, vi har så mye vi klager på. Vi har egentlig absolutt ingenting vi kan klage på. Nei, altså skal du sette det i et sånt perspektiv, så har vi jo ikke det. Nei. Det er faktisk en av mine kjepphester også. Jeg har stort sett holdt meg unna alle krigssoner, men jeg har bodd og jobbet i et utviklingsland. Jobbet på et sykehus hvor det var pasienter som... Altså, sykehuset var for så vidt privat, men du trengte ikke å betale for behandlingen hvis du var blakk, men du måtte betale tilsvarende $2 for å bli lagt inn. Og det var folk som døde fordi de bokstavelig talt for sitt bare liv ikke klarte å hoste opp $2. Nemlig. Og da er det ikke snakk om $2 har valuta, det er snakk om tilsvarende i lokal valuta, og det er ikke all verdens penger. Nei. Men store deler av landet lever ikke i en pengeøkonomi, de lever i en bytteøkonomi. Ja. Så de selv, hele familien og alle de kjenner, hadde til sammen ikke $2 for å redde livet til vedkommende. Nei. Og det skjedde jevnlig. Og da, når man da kommer hjem til Norge, og de klager over bomprisene, så får jeg litt sånn, nei. Nei, skaff deg et liv. Se sånn, hva du har. Det er ikke sånn du skal være. Nei. Det er helt riktig det. Det er ikke sånn du skal være. Og jeg synes det er helt fantastisk at vi har dette landet, og at det er så bra, og at vi ikke har noe annet å klage over enn vær og biffen og bomprisene, men viten å sette pris på det du har. Ja, det er helt enig. Er på en måte min greie, for jeg... Ja. De føler seg, altså de har jo fått den tryggheten de trenger nå. De har fått den tryggheten, men det er fremdeles mye. Det er en lang vei å gå. Ja, og det er jo en betinget trygghet, hvertfall for de som fortsatt har familie og ektefelle i Ukraina. Ja. Så er det jo egentlig ikke en trygghet. Nei. Selv om de ikke trenger frykte for sitt eget liv lenger, så er det så mye annet som er så fullstendig utenfor deres kontroll. Mm. Og hadde de vært der sammen med ektemannen og sine gamle foreldre, så hadde de kanskje hatt en følelse av kontroll. Nå kan jeg passe på dem. Men det kan de jo heller ikke. Nei. Det blir litt som du er ikke redd for å kjøre bil, men du kan være redd for å fly, selv om det er mye farligere å kjøre bil, fordi du føler du har en viss kontroll i bilen. Mm, det er riktig det. Så det er jo en situasjon som er helt umulig for oss å sette oss inn i, egentlig. Ja, det er faktisk det, og det er helt utrolig at de, på en måte, jeg så når jeg kom inn der første dagen på dette aktivitetssenteret for å ha dette møtet, da, så jeg mye tomme blikk. Altså mye blikk, altså du kan si kroppen er i Norge, altså kroppen er her, men hjernen og tankene, de er i Ukraina. Mm. Og det betyr jo i praksis det at det er all den usikkerheten knyttet til venner, knyttet til hus og hjem og alt det der sakene der, det kan jo på sett og vis erstattes, ikke sant? Et menneskeliv kan du ikke erstatte, uansett. Så de sa jo til meg det at det var venner, familien, slekten som bodde i andre byer som bekymret dem, og det kan jeg forstå. Og det førte til at veldig mange av dem var veldig apatiske, og de ønsket heller ikke å stille foran kamera. De ville egentlig bare ha fred. Mm. Og det, ja, som jeg sa, Erik, det setter sine spor i meg. Jeg er, ja, kanskje ikke en veldig overfølsom person, jeg vet ikke. Noen vil vel gjerne si det, andre vil vel si det motsatte, jeg aner ikke. Men akkurat dette gjorde et forferdelig inntrykk. På godt eller på vondt, eller begge deler, altså, har du kommet ut av det som et bedre menneske, et lykkeligere menneske, eller et tristere menneske, eller...
jeg har fått et helt annet syn på dette med å være et medmenneske. Dette å kunne bidra og stille opp når mennesker trenger det. For vi er veldig sånn, vi er veldig private her i dette landet. Vi er veldig private. Vi legger oss ikke opp i andre anliggender enn våre egne, ikke sant? Altså, vi prøver å holde en, vi har denne lille sfæren rundt oss, denne lille boble som vi er inne i, ikke sant? Og det er for meg, når du på en måte kommer, litt under huden, fordi at alle mennesker, du og jeg, og alle rundt oss her i dette bygget, alle vi har en historie å fortelle. På godt og vondt. Og disse menneskene har stort sett bare utrolig vonde minner og traumer de har gått igjennom. Og da er det veldig godt å være der, og da får jeg et syn på meg selv for at det har gjort meg til et bedre menneske. Et lykkeligere menneske? Nei, det vil jeg vel kanskje ikke påstå at det har gjort. Jeg er lykkelig for at vi kan ta vare på dem. Ja, og kanskje lykkelig fordi du forstår noe du ikke forstod for et år siden? Det er helt riktig. Jeg er lykkelig for at jeg kan gjøre noe for dem, bidra, og kaste litt lys over hvem som er berørt her. Og vi har jo på en måte gått litt videre med ideen og tenkt som så det at disse bor jo spredt over alle. Noen bor på hotell, noen bor her, noen bor der. Og vi har jo da snakket veldig mye om at, tja, hva skjer til jul? Hva gjør de til jul? Når vi andre har høytid med familie og lys på bordet og god mat og god lukt i huset, hva gjør de? Så vi har jo faktisk tenkt å ta dette et steg videre og arrangere da en skikkelig gjennomført julefeiring for alle. Med mat og drikke og gaver og ja, i det hele tatt. Bare for å gi dem en viss, altså bare for å få tankene vekk, om ikke annet enn bare for noen timer, for et døgn. Og så bare la de være sammen og kose seg. Ja, jeg har veldig lyst til å få det til. Og der er folk som har litt mer penger enn meg, som har lyst til å også være med og bidra. Og det setter jeg utrolig pris på. Det kan jo gjøres uten penger, så man kan jo oppfordre folk til å invitere en flyktning hjem. Det kan man selvfølgelig også. Et eller annet sentralt sted, man kan si, hei, jeg kan ta en, eller jeg kan ta to, eller jeg kan ta en familie. Eller. Det kan man gjøre. Og så får man... Det kan man, det er også en løsning. Men det er selvfølgelig ofte språkproblemer da. Ja, det er en utfordring der. Og du må ha tolker, fordi at de er mildt sagt veldig dårlige i engelsk. Men jeg har treffet dem i norsk. Jeg har faktisk treffet flyktninger som har vært der i cirka et år, som snakker veldig godt norsk, overraskende godt norsk. Ja. Det er selvfølgelig det er mange som klarer det og som gjør det godt. Men generelt så kan man jo ikke forvente det. Eller at vi skal kunne ukrainsk. Det er helt riktig. Og kan man russisk, så er vel ikke det så populært. Det skal du vel ikke snakke for mye i den... blant de menneskene. Selv om hvertfall de godt voksne skjønner det utmerket godt. Egentlig alle forstår det, fordi språkene er veldig like. Ja, men, det stemmer. Allikevel så er det vel ikke så populært. For å ta noe av det fotografiske, hvordan har du gått fram rent fototeknisk? Har du puttet disse menneskene i en setting, eller har du bare ansiktene? Eller hvordan? Nei, disse menneskene er fotografert på hvit bakgrunn. Lyset svært enkelt. Jeg har ikke ønsket å ha noen poseringer eller noe. Jeg har ikke ønsket å lage en historie ut av denne personen. Jeg har ønsket å dokumentere dette ansiktet. Bildene er tatt i såkalt trekvartfigur, eller det som noen kaller for en halvfigur, så litt nedenfor hoften. De er tatt, som sagt, på hvit bakgrunn. De er tatt i sort-hvitt. Det er gjort veldig enkelt, fordi at jeg ønsker at de bildene skal ha et dokumentarisk preg over seg. Det skal ikke være noe studiobilder hvor de lend deg litt her og snu deg litt der. Det skal være rett på, og det skal gi du skal se menneske her. Det er heller ikke noe smil på bildene. Nei, for det fortalte du meg på forhånd, og det hang jo jeg meg litt opp i, fordi i min verden så trenger man mer smil jo vanskeligere situasjonen man er i. Man trenger å le, man trenger å spøke, men så vet jeg jo at
I hvert fall russere og helt sikkert også ukrainere, de smiler ikke i utrengsmål, i hvert fall ikke offentlig. Nei. Så det er nok kanskje på sin plass at det ikke er smil. Men, situasjonen tatt i betraktning, ja. Så var det på en måte ikke noe rom for smil å stå der, og jeg følte vel at det kanskje ikke var helt meg å stå der og lage litt sånn ablegøyer for å Nei, få det til å smile. Nei, men hvis du hadde for eksempel barn og en voksen, og det var interaksjon mellom dem. Det er det i aller høyeste grad, interaksjon mellom barn og voksen og sånt, men jeg ville ha det. Og en annen ting er jo det at når vi smiler, så endrer ansiktet seg, ikke sant? Og vi går ikke rundt hele dagen, og vi ser jo ikke sånn ut. Ja, sant. Altså, vi er jo ganske reserverte mennesker i dette landet, da. Så jeg vil egentlig ha de akkurat sånn som de er i det daglige, og det blir det. Mm. Og bildene blir jo da produsert i en størrelse på rundt 90-90, med velvillig bistand fra min arbeidsgiver foto.no. Så grei arbeidsgiver du har, da? Ja, fantastisk. Det er faktisk en av de beste arbeidsplassene jeg har hatt i mitt liv. Jeg koser meg hver eneste dag. Jeg gleder meg til å gå på jobb. Jeg kommer alltid lenge før jeg skal på jobb. Jeg blir ofte sittende igjen lenge etter jeg skulle gått hjem. Det er stortrivet. Det er en fantastisk arbeidsplass med en utrolig gjeng med gode kolleger. Det er hyggelig å høre, jeg føler det på samme måten. Men det var egentlig ikke reklame for oss vi skulle drive her. Altså. Nei, det var egentlig ikke det. Nei, det er helt sant. Stryk den. Stryk den. Ja, så egentlig bare rett på bakgrunnen. Og disse soldatene, kunne de liksom stille opp, eller er de fotografert i senga, eller er de... Nei, vi hadde noen bekymringer der, fordi at det ble litt feil informasjon knyttet til det. I utgangspunktet så var det sagt at de kom direkte fra sykehuset. Og jeg så jo for meg da ambulanser og bårer og i det hele tatt. Sant? Så jeg var jo forberedt på det absolutt verste som kunne skje. Mm. Men de kom heldigvis i ett stykke. De hadde jo ulike... Et stykke hver. Ja. Og de hadde litt problemer med å gå, og som han som holdt på å gå i gulvet på grunn av blitslyset, men og de var plastret sammen, og det var skuddskader, og det var hørselsskader, og det var, ja, det var mye, men de mest ekstreme kasusene når det gjaldt skadete mennesker fra krigen, de var sendt til Oslo og lå på, ettersom jeg forstod, på Rikshospitalet. Mm. Så på en måte det var jo en, for der hadde jeg sett for meg at dette kan bli tøft. Men heldigvis, for å si det på den måten, så hadde jeg fått litt feil informasjon knyttet til det. Ja. Så det letter litt på det hele. Hvordan henter du ut det blikket eller det uttrykket du ønsker når kommunikasjonen er så vanskelig? Det gjør du normalt sett med mennesker som snakker samme språket som deg, eller som du kan snakke, altså som har et internasjonalt språk, du kan prate engelsk, eller det er en forholdsvis enkel affære, det foregår med en samtale. Og da er det veldig greit, og så kanskje som gammel portrettfotograf gjennom mange år, så foregår det i min verden ved at jeg setter meg litt inn i denne personen. Jeg prøver å liksom, hva har denne personen noen interesser? Frimerker, mynter, er hytten på landet, er den store interesseområdet, er de båtlivet som er frelst for, eller hva er det som skjer? Hva er det denne personen interesserer seg for? Og da må du sette deg litt inn i dette her, sånn at du kan føre en samtale som går over en 5-10 minutter om dette temaet. For det at da senker de skuldrene. Mm. Da slapper de av, og da har du den muligheten til å komme inn under denne huden, som de kaller det for på fint, og få akkurat det uttrykket du leter etter. For hvis du begynner å stresse rundt i studio, og jeg skal bare flytte denne lampen her, et lite øyeblikk, jeg skal bare måle lyset her, et lite øyeblikk, her er noe som feiler, da stresser du dem. Mm. De er ikke interessert i å vite hva du egentlig bare skal. De er interessert i å blir fotografert, og veldig mange mennesker trives jo ikke foran kamera i det hele tatt. Jeg sa jo til det før vi gikk inn her, at
jeg liker meg best bak kamera. Mm. Og da må du på en måte gjøre du må gjøre en innsats for å få det til å slappe av. Og det gjør du ikke med å springe rundt seg en jojo, og jeg skal bare. Men hvor vanskelig er det med en tolk sammenlignet med... Det blir jo litt tyngre selvfølgelig, for dette skal jo gjennom en kanal til før det møter den som du forferer. Men det gikk egentlig overraskende bra. Mm. Det gikk egentlig bedre enn hva jeg hadde trodd på forhånd. Og vi hadde jo da en tolk som var... som forstod, jeg hadde en samtale med henne i forkant, som visste hva jeg egentlig var ute etter, og brukte tid. Og det er viktig å ha tid når du fotograferer. Ikke for lang tid, for når du har for lang tid, så går de lei. Ja. Da vil de bare ut derifra. Men så du har disse 10 minuttene, kvarteret, og det går egentlig fint hvis du forberedt selv. Mm. Så går det egentlig veldig fint. Du trenger ikke å slite ut et menneske inn i det studioet ved å holde på i en time, to. Jeg hører folk sier, ja, vi holdt på i 3 timer. Jeg tenkte, kjære vene, stakkars modell. Men så jeg er forberedt. Jeg går inn og når jeg fotograferer, så er jeg inne i denne boblen. Da ønsker jeg ikke å ha noe påvirkning utenifra. Da ønsker jeg ikke at noen telefoner skal ringe, eller en eller annen skal komme og pikke meg på skulderen, og kan du flytte bilen der ute. Mm. For da svartner det helt. Mm. Da går jeg helt ut av mitt gode skinn. Jeg vil være der, jeg vil ha full konsentrasjon på det jeg gjør. Og alt er jo på en måte rigget på forhånd, så det er jo bare små justeringer som skal til når vedkommende kommer, for de har ulike ansiktsform, høyde, sant? Noen er runde i ansikt, noen er slange, altså noen har ting som må lysettes på ulike måter, og da må du... Hadde du tatt prøvebilder for eksempel på forhånd, så du visste det, at de som skulle ha et bløtt lys kom først, og de som skulle ha et hardt lys kom etterpå, og så videre? Jeg gjorde det faktisk på det møtet som vi hadde i forkant, og det er med skam å si at jeg brukte telefonen min til å gjøre det. Men ja, men det er jo ikke noe skam hvis du bare er for å se det. Men for en som liker å på en måte bruke telefonen til å bare ringe med, og motta en tekstmelding og sende noe sånt, så er jo dette her litt nedtur da. Men jo da, jeg gjorde det. Så du slapp å rigge om lyset for hver person? Ja, jeg hadde jo... Det gikk egentlig veldig greit. Du bruker lyskilder som er beregnet på... Det ble jo på en måte en masse fotografering dette da. Mm. Men det må ikke bli en sånn fabrikk. Det blir ikke sånn klassebildefotografering. Det blir ikke sånn elevfotografering. Du må bruke tid på dem. De må føle seg vel, finne seg til rett. Og du må på en måte... Du må få dem til å slappe av, ikke sant? Og det gjør du med øyekontakt, med... Ta det til hjertet, hilse på dem, ikke sant? Ta dem i hånd, gi dem en klem, få dem til å finne roen. Men alle uten unntak var bare helt utrolig, skal vi kalle det for medgjørlige, det er ikke det rette ordet. De var bare utrolig glad for, og det var en voldsom gjensidig respekt mellom oss og som skulle fotografere og den som ble fotografert. Men det sterkeste inntrykket under hele de to dagenes fotografering, det var en liten jente i underkant av 5 år. Hun hadde da en t-skjorte med kartet av Ukraina, og det sto da Ukraina skrevet på dette kartet. Hun kom inn, hun stilte seg opp, hun folder hendene på magen, dette små vakre mennesker stod der med hendene foldet og bare satte blikket rett inn i objektivet, og det var, og når jeg møtte det blikket inni den søkeren og hun bare så rett på meg, da hadde jeg veldig vanskelig for å holde tårene tilbake. Da ble jeg skikkelig våt i øyekroken altså, og det ble Men du fikk fanget det? Jeg fikk fanget det, ja. Jeg gjorde det. Så det var kanskje det som gjorde sterkest inntrykk på meg. Barn er jo så sårbare, ikke sant? Og ikke det alle mennesker er sårbare, men barn, de er veldig utsatt. De er så avhengige. Veldig avhengige av voksne. Ja. Og jeg kan si det at hun blunket nesten ikke engang. Altså. Hun bare så på meg
med intensitet i blikket. Utrolig vakker liten jente som selvfølgelig har opplevd ting som hun aldri skulle måtte oppleve. Ja, nå har jeg ikke sett det bildet, jeg har ikke sett blikket, men jeg ser jo for meg at det er et blikk som en femåring kanskje ikke skal ha. En vanlig riktig. Femåring ikke skal Nei. Ha. De skal være glad og lykkelig og hoppe og sprette og tjoe hei. Sånn var det ikke her. Ja, og traumer man opplever som voksen kan man jo lære å leve med på en vanlig, altså med mindre det er sånn alvorlig, virkelig, virkelig PTSD, men ellers så håndterer man jo traumer på en mye bedre og rasjonell måte vanlig som voksen enn man gjør som barn. Man har jo ikke forutsetningene. Nei. Man har ikke språket Nei. Til å hverken fortelle om det eller eller erfaringen til å behandle det selv, så det blir jo sånn ubehandlet traume. Ja. Og ubehandlet traumer, de blir man aldri kvitt, altså. Nei, de trenger hjelp. De trenger profesjonell hjelp på alle måter, og det håper jeg virkelig at blir gitt de. At de får den hjelpen de skal ha. Det var egentlig ganske imponerende å se den utrolige givergleden som var fra folk som kom med fulle bilass med klær. De har en vanvittig stor, kall det for en butikk, det er jo ikke noe de kjøper. De får jo disse klærne. Masse klær, barneklær, barnevogner, og stort sett så var det veldig, veldig fine ting. Men som de sa, der kom ofte folk, eller der kom av og til mennesker innom dem med bare gammel dritt. Det synes jo ikke jeg noen ting om, men på det jevne der så var det hauger med stativer med veldig flotte klær. Så får de mat der, og så var det en frisør, så de fikk klept seg der. Og så hadde de selvfølgelig denne sosialiseringen, det var en tegnekrok som barna kunne være i, de hadde strikkeklubb, og de hadde, ja, det var gjennomført. Veldig bra. Jeg satt veldig pris på det jeg så der i forhold til dette å kunne sysselsette de litt, for gjerne tankene på litt andre ting. Gi dem en hverdag. Ja, gi dem en normal hverdag. Ja. Merket du stor forskjell på de som, du sa det var noen som bare lukket seg inne, altså det er jo alltid noen som helst vil glemme, og noen som helst vil fortelle. Var det veldig, hvordan så du hvem som var hvem, hvordan? Nei, altså det så du vel egentlig på at når de kom inn, noen kom inn med nedslått blikk. De møtte gjerne ikke blikket ditt, de var litt sånn avvikende da. Det var de som på en måte var veldig, veldig personlige, veldig, de holdt tingene tett til brystet, ville egentlig bare bli ferdig, men syntes at det var veldig verdifullt å bidra med dette utifra det, men ønsket ikke å bidra med noe mer. Nei. Men så var det jo selvfølgelig disse som kom inn og delte ut en klem og pratet via denne tolken da. Og det begynte jo selvfølgelig alltid med at de var veldig glad for at vi gjorde dette her. Selvfølgelig, det var alltid det stort sett startet med. Og da kom jo mitt spørsmål selvfølgelig i etterkant. Hvor kommer du fra? Altså, hvor bodde du? Og veldig mange, noen fra Odessa, noen fra Lviv, og noen fra Kiev. Og det var litt, selvfølgelig litt forskjellige plasser i Ukraina. Men og selvfølgelig med noe, mye ballast i sekken på noen. Andre hadde gjerne kommet fra det med litt, på en litt lettere måte, om jeg skal bruke det uttrykket da. Og de som hadde gjerne mest ballast i sekken, det var vel gjerne de som ønsket å prate litt om, og lette litt på trykket da. Og jeg prøvde jo å bidra som best jeg kunne. Jeg er jo ikke noen psykolog. Men jeg er jo et medmenneske. Det er det viktigste. Men hva sier du egentlig til mennesker som har opplevd dette? Hva sier du? Altså, det blir jo til at du kan stryke deg litt på kinnet, og du kan nikke, og du kan prøve å forstå følelsene. Men det er ikke så enkelt når du ikke har den faglige bakgrunnen for å på en måte, du blir en litt sånn sjelesørger, ikke sant? Nei, men det er ikke nødvendig at du sier noe. Nei. Det som er viktig er at du lytter. Ja. Og at du er der, og du viser en sympati. Det er helt rett. Og hvis du bare sier, jeg føler smerten din. Ja, det gjør du. Så har du egentlig sagt det du trenger å si. Trenger ikke si noe mer enn det.
Det er helt sant. Det her var lystige greier, men dette skal bli en utstilling. Det er triste historier, ja. Ja, det er helt det tragende. Skal, det er viktig at, at det dokumenteres. Hvor mange tok du bilder forresten? Tilsammen så endte vi vel opp med rundt 50 mennesker. Ja. Ja. Og dette skal bli en utstilling? Dette skal bli en utstilling, og bildene er sortert. De er plukket ut. Jeg har tatt med den friheten å velge de bildene selv, som jeg ønsker å stille ut. Avtalen var vel egentlig at de skulle få se disse bildene først. Det skal de få, selvfølgelig, men de får ikke se de opptakene som jeg har refusert. De får se det bildet som jeg har valgt ut, og det bildet som jeg har valgt ut, det har jeg brukt mye tid på å velge ut. Jeg har lagt alle bildene ut på bordet, jeg har sett liksom på uttrykken og på hvordan de står, og så videre, og så videre, og så har jeg valgt ut ifra det. Så det ender vel opp med en utstilling på et sted mellom 15 og 20 bilder. Der er dessverre ikke plass til mer. I første omgang så skal bildene stilles ut i Bergen, i våre lokaler i Bergen. Så blir det videre til Oslo, ifølge her, så har dere lyst til å ha de over hit, det er jo storstads, selvfølgelig. Ja, vi vil. Og så er det da videre, så skal Bergen kommune ha det til en utstilling også. Og det som er det som kanskje er litt merkelig oppi dette, eller som jeg synes er litt sånn, Hva er det egentlig jeg har startet? Hva er det egentlig jeg har gjort? For jeg har faktisk hatt henvendelser fra andre kommuner som ønsker jeg skal gjøre det samme. Ja, nettopp. Og det føler jeg kanskje blir litt sånn... Det føler jeg blir litt skolefoto. Jeg gjør det gjerne, men det blir med denne ene utstillingen. Og ut av alle de bildene jeg har tatt gjennom livet mitt, så jeg har aldri likt å stikke hovet frem. Jeg har aldri vært den personen som ville ha fokus på meg selv. Hva jeg driver med, det er helt uvesentlig. Jeg driver med det jeg liker. Og veldig mange sier, ja, men du må jo stille ut de bildene dine. Du må jo få dette ut i offentligheten. Jeg brukte jo årevis på å koke sammen en webside. For jeg tenkte, det er ingen som... Hvilken interesse har folk av disse bildene her da? Det er jo mine bilder, det er meg som har tatt de. Jeg har tatt de for meg selv. Så dette er faktisk den første utstillingen jeg har gjennom mitt 66-årige liv. Og det, ja, ok, det med litt mixed feelings, for å si det sånn. Jeg regner med at jeg nok kommer til å få, der er alltid noen som liker å kritisere, men jeg er litt hardhudet, så jeg skal fikse den også. Men hvis ingen kritiserer, da har du bomma, har du ikke det? Da har du bomma, ja. Men jeg ønsker gjerne at de skal kritisere, men jeg ønsker ikke at de skal begynne å kritisere. Jeg var en gang på en utstilling, utstillingsåpning, hvor vi kikket på en del fotografi da. Hvor det kom en springende inn døren, praktisk talt, og borte fotografi, og dalte ned foran en stor forstørrelse på 1,20. La seg ned på alle fire og kikket helt kloss i bildet, og sa... Hva fanken er dette for noe? Det er jo ikke skarpt. Jeg håper noen heivet ut. Ja, det ble jo litt risting på hodet og litt sånt da. Og jeg må jo si at jeg vil ha dette her så bra som mulig, selvfølgelig. Men det er klart at enkelte vil jo kanskje si at du har løst dette prosjektet veldig enkelt. Ja, jeg har gjort det. For jeg vil ikke ha noen sånne fancy poseringer og greier, for det passer seg ikke. Nei. Så noen vil jo kanskje si det at, ja, dette er jo passbilder det. Dette kunne du gjort i automaten på jernbanestasjonen. Ja, ok, ja vel, fint det. Hvorfor har ingen gjort det da? Og der kommer vel noe av dette her med kunst inn. Altså, det er veldig mye kunst som er veldig enkel, men ingen hadde gjort det før. Nemlig. Ingen hadde kommet på det før. Nemlig. Så, ja. Altså, bildene er vel kanskje litt inspirert av, eller uttrykket er vel kanskje litt inspirert av Avedon. Og hans bilder fra Vesten. Så det er kanskje noe av inspirasjonen kommer derifra, for han har jeg et ganske sterkt forhold til. Jeg liker bildeuttrykket hans, og jeg synes det. Så det er klart at mennesker du liker å se, som fotografer som du liker å se bilder fra, det er klart det påvirker deg. Selv om du prøver å lage din egen
din egen stil, men det går ikke an å finne opp dynamitten på nytt igjen, altså. Det gjør ikke det, Erik. Dette snakket vi om i episoden med Morten Krogvold, at ingen gjør noe helt originalt. Alle er påvirket av og inspirert av noen før. Det er helt riktig. Det er helt rett. Så det er ikke noe kritikk, men den vil jo kanskje komme, bevares. Ja, den får bare komme. Ja. Da har jeg i alle fall oppnådd noe, som du sier. Da har det, hvis jeg skaper litt debatt, og at, men jeg håper jo de liker bildene da. For det er jo det som er det primære her. Ja, og at folk får litt øynene opp for den situasjonen disse menneskene er i. Og hva de bærer på av bagasje. Ja. Og altså, folkeopplysningsdelen av den. Det er helt riktig. Og du ikke har hatt en utstilling før, det er jo helt rimelig. Det er mange som ikke ønsker som tar bildene for seg selv, men her har du faktisk tatt bilder for noe som er større enn deg selv. Det er helt rett. Og da er det jo veldig viktig også at det blir vist. Det må ut i offentligheten, det må det. Og det er klart at underveis i mitt fotografiske liv så har jeg jo fotografert mennesker som, ja, Alle typer mennesker egentlig, det være seg Helge Jordal, Rudi Menuhin, Arbo Oppsal, altså mye mennesker, men også, altså det er jo folk som driver med scenekunst og så videre, men jeg har også fotografert mennesker som er helt fra gaten, altså skomakeren, bakeren, maleren, elektromontøren, og så videre, og så videre. Mm. Men det jeg aldri fotograferte, som jeg angrer på den dag i dag, i min iver etter søken etter spennende eller mennesker som hadde noe å bidra med i et fotografisk uttrykk, jeg fotograferte aldri besteforeldrene mine. Oi. Aldri. Ikke da du var liten engang? Nei. Fordi at i mitt hode så skulle jo de leve evig. Mm. De skulle jo aldri bort de. Og jeg vokste jo opp hos de, sant? Og de betød jo alt for meg. Så det eneste bildet jeg har i dag av de, det er bildet i passet deres. Akkurat. Det er jo tragedie, vet du. Mm. Det er en tragedie. Jeg har bladd i album og sånt. Jeg har funnet noen gamle bilder fra den da de var unge og så videre og så videre. Og min mor og min bestefar og sånn litt sånn slektsbilder da. Det har jeg funnet, men jeg tok aldri bilder av de. Jeg tok aldri de med i studio og satt lyset på de ansiktene og viste den kjærligheten de hadde for hverandre. Det gjorde jeg aldri. Helt utrolig. Det kommer jeg til å angre på til den dagen de spar meg ned. Og det interessante er at nesten alle sier det der. Om ikke med foto, så bare det å stille besteforeldrene spørsmål om hvordan livet var da de var unge, eller hva slags forhold de hadde til foreldre og søsken, og få en forståelse av dem. Og så er de borte, og så angrer man på alt det man ikke spurte om. Og det er så vanlig. Ja. Man tar dem for gitt. Du tar dem for gitt. Ja, akkurat som alt annet, som vi snakket om tidligere i episoden. At man tar ting for gitt, og så vet man ikke hva man har før det er borte. Nei, det er trist, altså. Dette sa Ibsen noe om, tror jeg. Ja, det stemmer det. Det er trist at det skal være... Det er trist at man skal måtte oppdage hvilke feil man har gjort etter de er borte. Mm. Nei. Hvis du skulle si ja til tilbud fra en annen kommune og gjøre dette prosjektet igjen, ville du gjort det på samme måten, eller ville du gjort det annerledes da? Ville du tenkt på noe av det du nå tror du kan få som kritikk på dette her, og endre på det på grunn av det, eller? Nei, jeg lar meg ikke påvirke. Jeg kjører mitt løp. Jeg lar meg ikke påvirke av at noen sier det, at du må gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Nei, og du trenger ikke gjøre det fordi de sier det. Nei. Men... det ville jo være litt rart kanskje å gjøre akkurat samme prosjektet en gang til, bare med litt andre mennesker. Ja, det kan du gjerne si, og det er klart at man kan jo gjøre en ørliten vri på det. Det kan man, men i utgangspunktet så har jeg vel egentlig gjort det jeg vil gjøre knyttet til dette her. Jeg tar gjerne bilder av de fra en annen kommune, ja. Hvis de ønsker å lage et bildegalleri, så skal jeg selvfølgelig bidra med det etter beste evne. Men jeg føler vel at jeg er ved veis ende i mitt prosjekt nå. Mm. Der er det stopp nå, og så er det å få produsert bildene og få klebet de og få de på veggen. Jeg bruker alltid å si at et bilde er ikke et bilde før det er på vegg. Før det så er det bare en fil. Mm. Eller et negativ. Mm.
Ikke sant? Det må på vegg, det må ses av mennesker, og det, jeg gleder meg faktisk til å få de opp og få sett de, for det, nå er det, nå har jeg på en måte fått bearbeidet litt grann dette her med disse små tingene som jeg opplevde når jeg sto foran disse personene og menneskene her. Jeg har på en måte fått bearbeidet disse følelsene mine. Men de vil nok komme tilbake igjen for fullt når jeg kommer til å se det i siste ordformatet. Jeg kjenner det allerede når jeg sitter og jobber med det på skjermen, at det er noen jeg tenker når jeg sitter og jobber med bildene, så det er noen, ja, han eller henne tar jeg litt senere. Ikke sant? Ja. Det blir litt langt utenfor komfortzonen noen ganger. Ja, veldig. Men det er det vi vokser på som mennesker. Ja. Du kommer kanskje ikke ut av det og føler deg så mye lykkeligere, men du har vel vokst, du har vel lært noe om deg selv, lært noe om mennesker og noe om følelsene dine, og da har man oppnådd noe, tenker jeg. Jeg har det. Jeg har lært mye om meg selv. Mm. Og jeg har hatt veldig nytte av det å ha fotografert mennesker gjennom hele livet mitt. Mm. Jeg tror ikke du kunne gjort det uten... Nei, du kunne ikke bare bøkst inn i dette her greien og begynt å få... Du kunne ikke bare fått den ideen som, ok, nå skal jeg ta bilder av ukrainske flyktninger, bla bla bla. Nei, det kan du ikke gjøre. Du må ha denne der, du må ha det der i sekken din, så du har med deg etter alle de menneskene du har møtt og snakket med og hatt en samtale med, og så videre og så videre. Dette må du ha. Det må du ha med deg som ballast inn i dette her prosjektet. Mm. Fordi at det er det å jobbe med mennesker, altså å fotografere noe mat, ta bilder av et hus, ta bilder av noe natur, det er for så vidt, det er en helt enkel og grei greie. Ikke sant? Det er det, det står noe der. Sant? Men dette er mennesker. Og på toppen av det hele så dette er mennesker som har opplevd forferdelige greier. Og da må du gjøre litt andre ting. Mm. Da må du være litt psykolog, du må være litt sjelesørger, du må være fotograf, du må ha på deg flere hatter. Samtidig. Mm. Jeg har ofte flere hatter, men bare en av gangen. Du har en av gangen? Ja, jeg har ikke hatt i det hele tatt. Jeg har hatt en hatt. Ja. Ja. Den du hadde hatt? Nei. Ja, riktig det. Er det noe vi ikke har dekket som du har på hjertet? Nei, jeg tenker vel vi har vært igjennom det meste, og det jeg brenner for akkurat i øyeblikket, det er denne utstillingen som jeg håper skal være klar til en gang ute i oktober. Mm. Vi gleder oss veldig til å se den. Takk for at du kom, Ronny. Takk til alle dere som så på, hørte på. Gå ut og ta noen viktige bilder. Mitt navn er Erik Forlund, teknisk ansvarlig, Thomas Brun.